Ja, så vi atter her i Iktos, og har en bibeltøyma. Og i den ferie at tåsa om sørste part av Johannes evangelium kapittel 6. Jeg har haft två bibeltøymer om henda kapitlen, og nu får jeg som sagt at tekka den sørste parten. Jeg kan lukka halvt stort grøya fra tøy som vi har tåsa om henda kapitlen, og i hinnom bavun tøymenon, og han börjar ju vid tog att det två omtor som Jesus gjorde utan de första 21 versen att han mättade 5000 män omfram kvinnor och barn vid 5 brejon och 2 fiskon och så attna till att ta för lärsvännerna ut av vattnet och Jesus kom gängande av vattnet till torra. Och så kom där över om vattnet till testen utom 21 versen och så det resten av kapitlen en lång tala som Jesus heldur och ösne samtala kan man säga att han var brotten av spårningen och vimersingen och faktiskt ösne knarre som vi ösne för att söka och i kväll eller i det så färdig är att tåsa om de sørste versene fra vers 41 til vers 41 til 3. vers. Jeg kommer nok ikke til å tåsa om ødel, men mulig kommer jeg å lese ødel. Og så til en lang tala, så begynner i vers 22 og helt frem til 41, som sagt, bråten av omkring spårninger fra Følge og vimersing som de høtte. Det ser ut som at den her talan, hon begynner vi vattnet tatt vi Kapernaum, men enda i synagogen i Kapernaum. Vi så senast at Følge for 18 av Jesus til han var ferdig i vattnet for å løyte etter honom. Og så jeg skal lykke lese 2 vers om det, det sender i vers 25 og 26 i hessen kapitlen. Og ta etter hitt og han, hinne med i vattnet, søtte deg vi han, Rabbi, nærst du kom her? Jesus svarer til ham, sannelig sier til ham, tid søkja med ikke til det sautekin, men til det av breien og var med. Til å si at de kom til hans herre, og han var her vid vattnet, og han begynner på en av veien, til spåringen, når du kommer her, så begynner han å tale til deg, og hesten som sagt han talan hon helt fram alla vägen resten av kapitlen och som sagt att det ser ut som han börjar vid vattnet men mitt i det hela kan man säga i vers 9 tror jag här ständer en fråga från Johannes att han säger hetta säger han men han lärde i en synagoga i Kapernaum. Om han så har gynnt med han uttala och samtala vet det eller om Johannes inte gröjer fra kvärt han tar sig ute och kvärt han tar sig i synagogen tar vidare vid inte om att det kanske vara tvärt heller som Johannes lukar med sett samman i ögonen men anke Eva så hör att det är samma det och ankor helde till att det nämligen här i vers 41 som vi får börja vid det att han kommit in i synagogerna men det sender ikke, og det skulle vi helt ikke gjøre mer på sjurtøy. Det kan jo også gjøre det samme, hver han er. Men jeg halte for å lese noen vers nå, fra vers 41 til halvt trus, og det sender så løs. Ta knarra av jødene om han, tog han sier, jeg breie som kommet ned av himmelen. Ta skjøtt og hesen ikke Jesus som son og Josef, kjenner vi ikke fæger og møver hans herre, hvordan kan han ta seg kom ned av himmelen? Jesus svarer i tøymon, knarri ikke tykker av middelen, ånden kan komme til moen utan fægeren som sendte med drever han, og jeg skal røyse han opp, sørsta det. Skriva stendur til profeten, de skulle ødel være lærde av gode, hvert han som har lusta etter fægeren og lærst, kommer til moen. Ikke så at nekkar hever sjæfægeren, best han som fra gode hever sjæfægeren, sannelig, sier etikken, tann og tror hever evet løyv, brei løvsins. Fedrar tykkar av manna, og i øyemarskene og døyo, hetta breie og kjemur nir av himmelen, for at jeg skulle eta, av tøy og ikke dødja. Og nå er det stekke her, lykka, og jeg vil si at jeg skiljer ikke alt som stender her, du ikke at utlegge alt, men å tale om det. Her tidser det være en ting som løntarfot,
Men samstundes vi kan se at dette er en einfaldur tekstur, men samstundes en djupur og eller vuffhemtur. Vi nu kommen omlai mitt og i hese her langt talene til Jesu. Her vi kunne si at her at høvesevne og i hese talene til Jesus at han sier seg vera brei lufsins. Og i hese talene nevner han da tverrferier, jeg har langt å lise vers bårferien her, altså vi sørste vi ikke lese vers 35 og herta sentur, Jesus vera i taimon, brei lufsins, til vers 35, brei lufsins, tann ut kjemmet til voin, skal ikkje hunkra, og tann ut trøyra med skal aldri tista. Og så eisen heter vers 48 som just les, brei lufsins. Og så leser vi eisen i vers 1,5 at Jesus sier, et livande brei. Som jeg har visst til jeg var nevnt før, så sutja vi atter og atter i Johannesar evangelium at Jesus brukar, eller sier hese i årene, og lett meg lykka nevna etter det her, han sier, ljósheimsins, dittnar, hinn gaue hyre, i opprasjon og løyve, veveren sannløgjen og løyve, i sanna vintreie. Annars som kanskje ikke vera så ofta nevnt, han sier øysene, i feiren, og feiren i mer, og han sier øysene, gingen ut fra gode, og så sier han øysene tvei ikke, han sier, ikke ansamadler, til feiren vimmer, og han sier øysene, ikke av heimenon. Så han brukar nekvet her, og her i hessen kapitlen det at han sier, brei lufsins. Og vi tog sier han at han tann, og han tann øynaste, som kan nøkta etla metta sal okkara. Han så brei, og mætur annars, kan nøkta okkara likamliga tørv, såleis kan Jesus fullkomliga, og i atlar æver, metta sal okkara. Vi heva anda sal og likam, men hetta skilte folk ikkje. Vi da se at det som fikk til å komme av Jesus var ikkje at få nøkta tørre andalige tørv, men tog at han hei gjørst dette omettelige undre dagen 4, og hei mettat hei likamlige. Det sier han jo sjølvor, og som vi da vil lise. Her var jo så øylige nekve mætter, så nekve brei, og så nekve fiskor, at de hadde kunnet ete seg støynemætt, som det er gjør da. Og han sier vidt det jo, som jeg leser i Johanne, at vers 26, Jesus sverre tar med sannlega sier til kun, til søkja med, ikke tog det seg til men tog det av breienon og våre møtt. Det vil si at menneskene, hese menneskene, og i alle føren, de aller fleste av dem, de løyde av etter honom ved skøyvån, motivån. Og vi skiljer oss av tog som vi hørte i seneste viko, at det tidligst ikke at de hilde at det var nekka særligt han hei metta 15-20 000 folk vi 5 breion og 2 fiskon. Tog, som de sa da, Moses, okkara forfeier, han gav Israels falske manna og i 40 år ut i øyemørsene. Og som Jesus sverre tog, det var ikke Moses som gav det med, det var god i himmelen som gav det kun, lette henne her mæten, manna, rekna ned i det kun. Men de innså seg en mann, eller en person, en kong, som kunne gjøre dem brei, og lette ikke i sine andalige velferd. Men Jesus var kommet til gjerrar, ikke fyrir at menneska kunne hava likamlige føye. Hevast han jo som skapare oppbrunnen til alt, og til øysene alla mært og alla likamlige føye, men han var kommet til gjerrar fyrir at gjeva tøymen til andalige føyena, som hitt evige løyve. Men det skilt jo ikke hva han taler om, og hva vet jeg? Det var øynans tog de ikke vildo trykva. Vegna tar av vantrykv skilt jo de ikke tar andalige lotenar.
som Jesus talar om, og tog knarra og teg som vi løs og abria vi, og som, ja, og i vers 41 og 24, det her som det stod, ta knarra og jødaner om han, tog han sier breie som kom ned av himmelen, tar skjøtt og hesten ikke Jesus, sånn og Josef, kjenner vi ikke feir og mor hans, hvordan kan han ta sida kom ned av himmelen, det knarra og alla tøyina medan Jesus tog seg om det andaliga breie som han ville gjøre dem, hoksa av teg om det likamliga breie. Øysene tar han sier, jeg kan gjøre til kun slukt brei som gjør at jeg kunne liva og i atlar æver. Ta helt og teg at han tog seg om likamligt brei, men det gjør han ikke. Men som vi sutja ut fra hesson baun versen, så dotte teg alls ikke sutja at de hadde bruk for nøkron andalion. Det knarra og beg om at Jesus sier breie, til livande breie som kan nøkta atlantikere andalige tørv, og øysene, og ikke minst, at han sier at han var kommet nyer av himmelen. Men det var blind, og årsøkken var vantrykk og illvilje. Og tog satt de spottande ved Jesus, eller Jesus og knarra og hesten ikke Jesus, sånn og Josef, kjenner vi ikke feir og mor hans, de så ikke sannløykan fire trygg søyne. Såleis reisen i det. Menneske vreka Kristus, tog de suttja onkan tørv av honom. Han som kjemur til Jesus, vi ærligon og oppnån hjärsta, sannløyk søkjande, ja, og såleis søker etter sannløykanon. Han kjemur øysene kjenna sannløykan. Veveren, sannløyken og løyve, sier Jesus. Og Johannes 14. Og god fer at åpenbæra ein sløykon sannløykan, som søker han. Men de som hera hjärsta sutt, og stondja fire sannløykanon, kommer ikke a skilja tar andalige lotnar, så langt som de leta hjärsta sutt atter fyrir honom. De blinda, og tog være sannløyken atterleten fyrir taimon. Hette det som Bibelen lærer, og hette det som Jesus sier, eisne og i hesson kapitlen. God åpenberar ikke fyrir taimon, som ikke vilja åpna seg fyrir sannløyken. Og tog det han sier i vers 44, hettar, «Ongen kan komme til moin, utan fjæren som sender meg drever han, og jeg skal røysa han opp, sørsta det. Vi har som versen sørja vid menneskans vånleiso og hjelparleiso støvo. Vi tar ikke så mye som kraft og jokken sjálvun å komme til Jesus. Hetta kan tidjast som en motsøkn eller ansøkn til det at vi har en fria vilje. Det kan tidjast å være ausvans samsvær mittlen til at vi sier at vi har okkara fria vilje, og så heter det at ongen kan komme til Jesus utan fjæren drever han. Hvor skal dette skiljast? Og vi kunne godt sige, eller jeg kan sige, vi skiljer ikke alt, vi skiljer ikke god, til han så større, og hans hoksaner skiljer vi, og kommer vi kanskje omgang til å skilje til fullnar, og til frelse og atlan som han har lagt fyrir okkur, til han nek større enn vid. Og til snur seg alt om hettar, som stender atter og i hesen kapitlen, og i Johannes evangelien, og i evangelien, og i Nødja testamentet, hettar at det en troarspårningur. Vi må trykva av Jesus Kristus. Det at evangeliet verer atter og atter kalla fyrir et landarmal. Til dømes verer det ikke minne enn 6 ferir vers i Efesusbrevnen, som Paulus skriver i, som 6 kapitler, han kjenner 6 ferir at evangeliet verer kalla et landarmal. Og for jeg halde okkur til Efesusbrevet, da det kommer til hettar at Jesus ikke kan komme til moen, utan fjæren som sendt med drever han, og hette her at, at vi får ikke gjørs, så kunne vi til dømes lese 8 vers i Efesusbrevet til kapitel 2, og vers 8, hver Paulus sier hette her, og skriver til samkommende til tryggvande i Efesus, «Øysene tikkun hever han gjørs livande, tikkun som dei våre
og i misbroton og syndon tikkara. Og her vi antalliga tala fra opprona. Og en deir personer kan jo ikke gjøre. Han hever ongan vilja. Jeg halde vi hava et øyelig godt døme i en hending som stender i Johannes evangeliet. Jeg halde vi skal lukka nevne henne. Det i 11. kapitlet vi leser om den personen som heter Lazarus, som var sjukur. Og vi leser til ut i kapitlet, han var sjukur, og systrarna til honom, Maria og Marsta, der kjente både til Jesus, og der søtt og her ved han at han som du elskar i sjukur, altså der bo og fire bodja søgnen. Men Jesus var verande av stenen, og Lazarus døye, ble gjeravur, og hele 4 dager i grøvene da Jesus endelig kom. Og jeg heldte at vi kunne si, det som jeg også om, vi vi kommer til 11. kapittel, tar for å ta som morgen med her, om Lazarus og systrarna, men jeg heldte at det så vekkert støme om hessa systrarna som bo for Lazarus hendan dagen. Og jeg tykker vi tog at det øysene et landarmal i hesson, at vi kunne bia 4 mennesker, og at han hatt få, altså, kan man säga, levna det till hettar att de kunna få hentan viljan till att komma till Jesus. Och det heter som Jesus talar om i Jesus versen, vers 44 i sin kapitlen. God må dreja okkom. Allt börjar i gode. Till versen ständer i 17 Korinthierbrev 5:18 kvar ständer att allt det fra gode som vi Kristus samtidig okkom vi sig självan. Det säger Paulus i 17 Korinthierbrev 5:18. Till att säga att skulle vi komma till Kristus, må Gud först skapa i okkom en vilja till att komma till hans herre. Øyna som möjlighet för att komma till Gud att Gud avvirskar hjärsta okkara och drever okkom. Kunne vi kanskje hugsa okkom til hugsan, eller uimynda okkom, at Jesus, den dagen han stod ut ved grøvene til Lazarus, røpte inn til hentan deia personen, Lazarus, kom ut, Lazarus, kom ut, og at han kanskje vakna vi og tenkte nøy, hatta vil ikke. Han finnes som vilja, det var han som måtte börja att gänka ut ur gröven och det gör det han. Och så läser det ösn. Jag hade det en mynd, ett döme om akkurat detta som hänt, som kan hända vid okkom. Att vi kunde vara dryen till Herren och samtidigt så har vi akkurat vilja till att lätta vera vi har kommit till hans herre. God må bröjta vilja akkurat till att vilja komma till Kristus. Hade djupt och ringt att skilja. Men hette det som god til å vurste i ötlån skriften. Og tog sier Jesus og i nesta versen her i Johannes 6, vers 45, skriva stendur tja profetonen. De skulle ötl være lærd av gode, hvert han som hever lusta etter færen og lærst kjemur til møyen. Dette stendur i flere støvene i Gamla testamentet, og her... Ja, det sender du flere støvun i gamle som heter hette her at profetene sier heter at de må bli lært av gode hvert han som har lusta etter færen og lærst kommer til møyen. Og dette betyr det at dette helt klart at hvert han som har lusta etter færen og lærst han kommer til Jesus. Ta vi da hørst og lærst det her, altså det vil si vi da finnes seg trunnen og jakon, så kommer vi til Jesus. Og tog det han sier i vers 24. Sannelig, sannelig, sier til kon, tann utror hever evet liv. En affær, sannelig, sannelig, sier til kon. Her nekka viktigt, og ræfyljan hentan, færen drevor, vid koma, vid trykva, og vid fåa evet liv. Tann utror hever evet liv. Hette vi Jesus sagt så grøyt, som vi øysen så og søgnast, og la meg lykka lesa 2 vers som vi løser søgnast, vers 23, og i vers 23 stå, «Öll tei som færen djevur mer koma til mun, og tann som kjemur til mun skal i alls ikkje køyra borstur.
og vers 93, her sier han, og hette vilje hans som sendte meg, at jeg skal ikke missa av ødlun og han hever givet meg, men røysa til opp, sørsta det. Hette er så omettelig underfullt å lese, og at hukse om at han som kommer til Jesus, han skal han alls ikke køyre borstor, og han skal ikke missa av ødlun og han hever givet, ferien hever givet honom, det som vi var inne på senast. Og så det Jesus sier dette som vi langt har lise, brev Lussens, vers 24, sier han dette, fedre tykker av de manna og i øyemarsjene og døye, vers 12, hette breie og kjem nir av himmelen, fire at de skulle ete av tøy og ikke dødja. Her sier Jesus på en annan måte, han har sagt at vi skulle få liv, vi skulle få evet liv, da vi kommer han til hans herre, og her sier han, vi kan kalla det negativt, han sier at vi skulle ikke dødja. Det er mest ikke at vi ikke får dødja en likamlige deia, for det er vi kommer til Jesus. Det er mange som det, og som får at gjøre det, men de skulle dødja hendan likamlige deian, men de skulle liva, salen skal liva, og i atlar over. Og de som være etter, ta Jesus kommer atter, ta sørste det som det stod, ta skulle han reise de opp atter, og de som livet ta, de skulle skjema vid heimen, fære opp til himmels, og være tja Jesus i atler over. Vers 1,5, og med til underfullt vers, hitt livande brei, som kom nir av himmelen, etter nekar av hesson breie, skal han liva i atler over, og breie og djeve holdmøyt, som djeve for at heimeren skal liva. Her stendur atter hitt livande breie, tverfer og som versen stendur djeve, breie og djeve holdmøyt, som djeve for at heimeren skal liva. Han en djevande feir, han en djevande frelsare som ønsker at vi skulle få, og han en gava, tog så elskar jeg god heimen, at han gav sånn hin øynborna. Og tredje som stendur i her til at breie og djeve holdmøyt, sier Jesus. Hva merker det? Det merker at Jesus kommer nyer, han gjør det hold, og han djever sitt likam til å fære ut av krossen at dødja fri okkon. Det det som ligger i hesen, at han djever holdsutt til okkara. Og så stender øysene som det fjore i hesen versen, fire at heimeren skal liva. Her stender det ikke, som øysene har nevnt før, at fire at Israel skal liva, som han annars taler til her, men han hukte ut om heimen, han kanskje øysene hukte holdt fram til tøyene hver vidt liva i fyrjon, og han sier fire at heimeren skal liva. Hette evangeliet til atlan heimen, og øysene til tøyen, og moin at hekka vi, og at velja at fylgja Jesus. Så skal jeg lese vers 2, her stender jødane tjekkaus tak for vi annan, og sett då, hvordan kan han djeva okkon holdsutt eta? Men i vers 3 tror jeg skilst at Jesus, han tar tjekkaus kanskje for vi annan, men Jesus visste alt, og øysen til at han tjekkaus, og tog stender vers 3. Jesus sier Victor, sannelig sier til kon, et at det ikke holdt menneska sånnarens, og drekka det ikke blå hansara, heva det ikke luiv ut til kon sjølvun. Tann og etter holdt møyt, og drekkur blå møyt, hever evet luiv, og jeg skal røysa han opp, sørsta det. Øysen hese bei versene øyliga landarfot, og ganske kun tidsjast å være rettliga løyen, heter vi at det stender om at Jesus tåser om at ekta holdt hansara og at drekka blå hansara. Heter ikke vi til å gjøre som vi blir kallet for breibrøding, hver vi ekta av brei og vøyne etter altargångt, som det blir kallet i kyrkjene, men hever vi akkurat dette gjøre som vi da tås om at Jesus sida på hentamaten, at han djever holdsutt ut i Golgata krosse fyrir okkon, og at blå hansara rann her ute, og ta vid og antalliga tala eta hansara hold som brei lufsins og drekka hansara blå som merker at skikva av Jesus og ta blå som rann fyrir okkon ut i Golgata krosse, så det
at vi skulle hava evet liv. Og så sier han eisen i vers 4, tann og etter holdt mot og drekker blå mot, hever evet liv, og jeg skal røysa han opp sørsta det. Hvis vi ser man bare hetta verset vi vers 24, som vi løser i Johanne, så sier det her som versen stendur, tann og etter holdt mot og drekker blå mot, hever evet liv, og i vers 24 stendur, tann og tror hever evet liv. Så vi sier til at det at eta holdt hansara og drekka blå hansara, som Jesus sier det her, det at trykva. Tann og tror hever evet liv. Det det samme som at trykva, og at seta sitt anlit av Jesus. Og så det hans nevner for han nevner for fjørefer og i heson kapitlen om at han skal røysa de som trykva opp sørsta det. Han har sagt i vers 34 og i 44, nå sier han det forsøgnes for i vers 4, og det har vi langt nevnt om at han skal røysa de som trykva opp sørsta det. Vers 5, til holdt mot, jeg skal lese kanskje noen vers nå, 4, fra vers 5, til holdt mot av sånnon meter, og blå mot av sånnon drekka. Tann og etter holdt mot, og drekker blå mot, verer ui mer, og verer ui honom. Anså hin livande feiren, sendte med, og livet vi feiren, så skal øysene tann og etter med, liva vi mer. Hetter breie, og komme nere av himmelen, ikkje vi tog som ta og fedrar tikkare auto og døyo. Tann og etter hetta brei, skal liva og atlar over. Det omettelig underfullt, og her stendes det godt, og jeg skal ikke fære inn i alt det her, men vers 6 tror jeg at det som jeg har nevnt om at trykva, altså eta holdt hans og drekka blå hansara, det stender her, verer ui mer, og verer ui honom. Det så omettelig underfullt at det så løs, og så løs det øysene, for det en mynd av tog, at vi eta brei, og fisk og drekka vatten og det som vi äta det blir en pastor av oss ta fer inn i oss og vi kunne liva dette likamlige livet eller jærska livet vi til at vi äta hvis vi vil til at äta så dør vi ta videre vid og ta det tar så antallige om disse tingene så det dette som hender at ta vi tek mot Jesus så være vi en pastor av hon, eller han verer en pastor av okkon til det som stender i versen her. Tann og etter holdt mot og drekker blå mot, vers 6, verer ui mer og verer ui honom. Hadde vi lykka lese versen stender i Johannes 14, her sier Jesus på hendamaten, vi sina lærersvenner, da taler, nok så lenge taler som man taler i Johannes 14, 15 og 16. Her sier, jeg skal bare lese 8 vers, Johannes 14, 20, tann det færa tid av sanna, at ui fægir munnen, at tid ui mer, og at ui tykkon. Det så underfullt at også om at det så. Hette det som vi kunne teka og i møter vidtrykv, eller uttrykv. Og trykve heson, at bæra, kunne vi säga, og det bæra, at trykve av Jesus, djeva sitt liv ut til hansara, så vera vi en pastor av hansara rujtje, av honom, han kommet inn i okkon, og okra frelsare. Og vers 8 så sier jo til at han og etter dette brei skal liva og i atlar over. Han sier det atter og atter, for det skal ikke være nokre miskylling, for det kunne skilja hva det som han sier, hvis det i høyla tidsi vilja teka og i møter tog. Så stender vers 9, hatt som jeg nevnte, at det stender hetta sier han medan han lærte i en synagoge og i Kapernaum, han var kommet inn i synagogene, og her har han tales i årene. Så stender i vers trus naka derpost. Og til hettar, nekver av lærersveien hansara søttu nu, tøydar hørdu hetta. Heter hør tala, hver orskar at høyre hana. Nekver av lærersveien hansara. Han hei nekva lærersveinar, og det her som stendur i Johannes evangelium og lærersveinar, hetta skilst av samanhengen at det var sånn etterfylgjarar, som ikkje høtto givet seg til Jesus, men fyllte honom, til dømes som vi løser, tog at det ble mekt likamlige,
Öll hese menneskene blir kattla og hesen høpnen her for lærersveinar. Og öll som så ut til å fylgja Jesus, lusta etter honom, gåtek han som en gåan lærare, og en som kunne gjøre dem grøying, og gjøre dem mært, og så framvegis. De var kattla lærersveinar. Men många tøymon var ikkje etterfylgjarar hansara og hjertanon. Det kan man säga utfråsen her, og det alle bibellærere òsne om øyne malig således det, at det her var lærersveinar, det var mennesker som fyllte vi, men som ikke verilig var kommet til trygg av Jesus. Det var ikke sanne lærersveinar, vi må til ta lærersveinarna som Jesus har kallat, som fører til nattene ut i baten og var hon og lytner, men øysene her var onker som ikke var med sanne lærersveinar. Jeg skal lese videre og øysene her, og det står altså i vers 3 at jeg sa at det en hørtale, hvorfor lurs etter henne, eller hvor kan høre henne. Vers 1, men Jesus viser sjølven at lærersveinar hans knarra og omhettar. Og han sier, Victor, dette til kun avstøyt? Aktor her sutja av dette, Jesus visste alt. Vers 2, hvert om de får sutja menneska sånn for opp her som han var avur. Og Jesus sier dette vi kan, tid av å være knarre i at jeg sier at det kom nir av himmelen. Hva sier det så til hvis jeg forteller dere at på samme måte som jeg kom nir av himmelen, så fer jeg opp til himmels. Hva taler det om til? Det som man nevner her. Og så sier han vers 3, det her at te må skiljast antallia. Vers 3, til anden som gjør livande. Holde ikke til nekka gaken. Årene og jeg har tala til tikkara og ante og lov. Hetta må skiljast og tekast og møter antalliga. Som en antallig bådskaper vi kunne få et evet lov. Og det her som han sier her at han sier årene og jeg har tala og ante og lov. Og til lykka som han sier at dette kommer til årene kommer så vil jeg det ikke. Men til vil jeg gjerne godteka alle gjerner som gjerne, og alt det som jeg kan gjøre det, men ta kommer vi til vi årene omhettar at jeg må fylgja mer ta halte det være her at hele. Det er som Jesus nevner om til at jeg må eta holdt hansara og drekka blå hansara. Og så stender vers 4, men nekrer det at som Jesus, som ikke tryggva. Jesus visste alla tøyina hver det var som ikke troa, og hver han var, som skulle svitja han. Vers 5, og han sier, tøy vær til sier tikkon, at ungen kan komme til moin utan til og hånden givet av færen. Jesus visste alla tøyina stenda. Det rettelig løy jeg hoksa om at det var så løys. Men han lærte, han var gau, han omsorgan fyrir døymon, han grøtte mennesker, han gav døymon eta, han tala til deg, han fortalte døymon, sier døymon om det evige løyve som de kunne få. Men vi sorg måtte han sia, jeg tykker det var en stor sorg for han. Og vi vet at Jesus græt, han græt i Jerusalem som ikke ville komme til hans herre, men nekrer det at tikkon som ikke tryggva. Så Jesus visste alla tøyina hver det var, og så framvegis. Og så stendur i vers 6, hette her dæpra. Fra hese tøy, fyrir og nekver av lærersveien hans herre, halda seg bostor og fyrir oss ikke langkur vi honom. Det å metallega dæpors, og det øyelig avskiljande, og jeg tror ikke kanskje ordentlig at skilja det og greia fra det, men anskjall ivast og i vær til Jesus en sorg. Høyast det som det stendur, at han visste det framman undan, at det var så løys, at hese menneskene, ta i det hårdt og kvæta kostet jeg at fylgja Jesus, og så rømte de. Og så kan det også være det, at mennesker, de dama vel at være atrona var li, de tryggva av god, de kunne enda tryggva si at de tryggva Jesus, men hvordan det vi her som de vi skulle fylgja honom, etter fylgja
honom. Det är det som Jesus önskar. Och när kvalda det var tunga skilt och tjejeligt av våra frälstor och så kan man inte ta och ta som det har sagt, men så är det alls inte. Det är en stor nøye att få löjve till att fylja Jesus och att vara hans sanne lærersvøn, og det ikke som mennesker kunne røse seg av, det at mennesker har sanna og gjotta at de syndere, og kommet til Jesus vis under synden, og har finnet 4 djeving. Men henda det var det så løs, at jeg får nekk rundt og fra noe, og så det Jesus sier dette som nok så kjent, og som vi ofte har lise, vers 6, 8, og 9. Jesus sier ta vi hinar 12. Atla øysen tid er røyma, så en Peter sverre om, Herre, hvem skal vi fære til? To hever år hins evige løs, og vi tava tro, og finnja suttja, to erst hin høylei gods. Hette om vetla vekkort, og hette så underfullt, og Jesus var kjettor, og onker sier at det kunne øysen omsettes på hendom at han færre dit øysen røyma, ha? At øysen tid røyma, sier Jesus vittor. Sjålen visste han det, framan undan, som han visste alt. Nå ville han høyra av vittnesbord, og ta det Peter, vekna allar hinar, styr fram og sier at det underfotla, hvem skulle vi færa til? Ja, hvem skulle vi færa til? Hvem først to til? Ta du erste nei. Hvem først to til? Ta du vilt komme a kjenna sannleikan. Det bare øyn, og det Jesus. Kom til hansara. Hvem skulle vi færa til, sier Sim Peter. To hever de årene som gjør okkon evet liv. To hever år hins evige livs. To hever de årene som gjør det at vi kunne komme opp til tøyene det og være tjatt her i alle ever. Så sier Peter i vers 9, heter hesa rødt og ræfeltjene. Vi tar tro, og vi tar finne å suttje, at du din høylige gods. Så leser vi til enden heter, jeg leser hese bare sørste versene. Jesus var i vers 70, Jesus var i tøymon, her vi ikke utvalgt til 12, og øyntikkere djevel. Hetta sier han om Judas, son Simon Iskariot, tog det var han, og vi skulle svitja han til at han var øyne av henne 12. Jeg må si at det så avskiljande, men her har en mæver, Judas Iskariot, finner løyve til, og fikk løyve til å fylkjas ved Jesus, og jeg tror jeg å oppleve alt det her som Jesus gjør det 4 mennesker, og fortalte 4 lærersvøyene sånn. Og Jesus kallar han en djevel. Han var ikke djevelen, og han var nok ikke en djevel for seg på tannmaten, men det som var, det var til at han hadde lært seg avvirka av sjølven til ønta, av djevelen. Og vi leser et vers, jeg kan lykke å lese vers i Johannes 13, her er sender i øren vers i Johannes 13, 2, om Judas, og tar han svøk Jesus, her sender, tar helt og kvaldmåltøy, og djevelen hei langt skåte Judas i Iskariot, sine Simon inn og hjärsta, at han skulle svøkja han, altså Jesus. Og hetta sier han om Judas, son Simon Iskariot, tog det var han, skulle svøkja han, tog at han var en av henne 12. Hatt alvarsamt, og hette endar i sin kapitlen vi, og tog enda i øysen vi hesen vid det. Heter årgods, og vi må bare rannsaka okkon sjálv, okkar egna hjärsta, og spyrja hver i ødlendisen her. Men den øynfalde båskapen hesen, at jeg vet tryggva, som mersker, lyd okkon ivelig Jesus, djev okra lyd til hans herra, så får vi til evige lyve, og til øysen til som stendur ter og bøye. Så tek imot Jesus som du frelsere, om du ikke gjør det enn. Vi skulle be sammen.
gå färger. Vi tackar dig för att vi har kunnat haft en bibeltøym atter her i Iktos, og takk for åretøyt, som vi da lyser i Johannes 6. Takk for alt det som du har lært okken, og lærer okken kjøkken tøyt år, og bid om begge sjølver, og vi da alt kunne ha åpen øyre, høyre til som du ønsker at tale vi okken om. Jeg legger alle tøyner henter til land og til folk, lagting og landstyre, og vi takker deg for at du er en dyrebære frelsere som ønsker at mennesker skulle komme til tøyen. Du ønsker at dreie deg til tøyen. Da takker jeg deg for det, og legger okken tøyner henter. I Jesu navn. Amen. Ja, så atle øysene i det, jeg synes jeg en sang, og hesen sangren heter et innskje fra en gavn vine, som jeg spørste om jeg vil synes jeg hentan sangen, og det vil jeg feien gjøre, det en sanger som jeg mer sjølvund damer og mittler vel, og som jeg har doa så jeg var unger. En gammal sanger, og han byrja såleis. God hevur elska heimen så, og gav sin øyna sån, hvert han sal, som tror han liv evigt, øyer hon. Og nyleie sier, det sagt, ja, det sagt. Guds trofasta lyfte sagt, tog jeg har tro tog, og rønt ja, og jeg veit, Guds lyfte sagt. Skal jeg synge henda sangen. God hevur elska heimen så, og gav sin øyna son. Hvert han sal, som tror han liv evigt øyer hon. Det satt, og ja, det satt. Guds trofasta lyfte satt. Du have tro til og rønt, og jeg vet Guds lyfte satt. Bonden vær av syndene, og raslan helt mer fast. Men etta lyfte nåtte med, og hver ein luncha brast. Det satt, og ja, det satt. Guds trofasta lyfte satt. Tu jeg have tro, tu og rønt, og jeg veit Guds lyfte satt. Jeg visste åre kvør og ein, vær mønt vi med, just med. Jeg tror vi honom og hans år, og evigt liv fikk jeg. Det satt, og ja, det satt. Guds trofasta lyfte satt. Tu jeg have tro, tu og rønt, og jeg veit Guds lyfte satt. Takk fire løyve tu mer gavst, nu fytler hjärsta mot. Jeg synja skal tog prøysen til, jeg søkje anlig tog. Det satt, og ja, det satt.
Guds trofasta lyfte satt, tui have tru tui og rønt her, og veit Guds lyfte satt.